Åssen har det seg at veldig mange ikke klarer å absorbere de fakta? For det er det. At FN har etablert at de gassangrepa var ikke altså, det var den vestlige backa, terroristene, som launcha det angrepet. I 2011 eller når det var. Den der røde linja, vet du, i sanda til Obama. Syria alliert med Russland. Når de ikke fikk det de ville der, så gikk de løs på Ukraina. De investerte 5 milliarder dollar. Faktum, beviselig. Obama innrømte, Soros har innrømte på intervjuer, så dere kan bare glemme. Og debattere de fakta der. De har brukt dem, de pengene, for å skape Maidan. Som skjedde i Kiev. Maidan-protestene. Og de trente opp disse gutta, vet du, som skjøt på både politi og demonstranter. Beviselig så. Klarer dere ikke å absorbere fakta, så har dere problemer. Videre så tok, når dette skjedde, og han Janukovitsj måtte stikke, så tok selvfølgelig Putin og sikra basene sine på Krim. Fordi de var trua av Vesten, av oss, av NATO, av USA, av oss, folkens. Og jeg kan ikke klandre Putin for å sikre sin eneste varmtvannsbase når de kun hadde den ene. Det var derfor Putin tok Krim. Det var ikke noe Putin bare plutselig fant på av seg selv at nå skal jeg gå og ta Krim. Nei, det var fordi USA skapte denne destabiliseringen inne i Ukraina. Videre så kan vi også bevise, fordi det er generaler og sånn, han Michael Flynn for eksempel, eller Wesley Clark, eller Oberst Schaefer, det vil si militære selv der nede i USA, som sier at Obama har, og Hillary har både støttet og kanskje til og med vært med å skape, sammen med Saudi-barbarerne, vet du, og UAE, Emiratene, til å skape ISIS her. Skjønner dere ikke at dette er en leiemorder her? Som består av sunni-ekstremister, wahhabister, mohammedanister, skjønner du hva jeg mener? Den verste av den verste innen islam. Det er dem, vet du, som opphyller han Mohammed så voldsomt. Han pedofile Mohammed, vet du, som fullbyrda ekteskap med 9 år gamle Aisha. Og som ble påvirket da, voldsomt, av hun der romersk-katolske nonna, vet du, Khadija. Og der ble islam skapt, folkens. Islam er bare en stor spøk. Videre så kommer den der arabiske våren og sånn, og de ga bort Egypt til de samme typen terroristiske mentalitetsfolk, da, eller folk med den type mentalitet. Men så gjorde folk i Agu opprør, gitt, og militæret måtte gå inn, og nå har vi han Sisi der nede, han general Sisi. Så hva har skjedd? Det har degradert seg, og Vesten har mistet den kontrollen vi hadde over Egypt, det forholdet vi hadde til Gaddafi, som holdt den strømmen, og som forhindret at Middelhavet ble dødens hav, som han kalte det. Ja. Pussy du, at både han Saddam og han Gaddafi ble fjernet når de fikk lyst til å starte sin egen gullbacka dinar, sin egen gullstøttede valuta. Begynn å sette sammen prikkene her, folkens. Og dere som forsvarer hun der Hillary nå i dette valget,
Dere må jo være, det må jo være noe gærent med dere, stakkars. Stakkars. Jeg mener Frankrike nå, politi, de har mistet kontrollen, sier de. Og de har begynt å protestere også, for det lenge siden. De sa første gangen at de begynner å miste kontroll. Det samme skjer i Sverige nå. Har dere lyst på en verden i fred, eller har dere lyst til å svelge disse gigantiske løgnene som de fôrer dere? Jeg mener, de anklager Trump for å ha et forhold til Trump, og dere sier at dere som støtter han, at han hyller diktatorer og sånn. Ja, ikke få meg til å le engang. For at det er ikke Trump som solgte en femtedel av USAs uraniumsbeholdning, Uranium One-selskapet, vet du, til hvem? Til Putin. Så hva er det som skjer her? Vi har en mekanisme, og det er den samme, vet du, som han, ja, den siste reelle presidenten som USA hadde, han John F. Kennedy, sa. At vi er i opposisjon rundt omkring i hele verden av en monolittisk organisasjon som søker å bruke blæ, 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 for å ta over. Og de søker også å innføre en verdensregjering, folkens. Klarer dere ikke å forstå disse tingene her, så har dere problemer. Trump er akkurat som en Cyrus fra Bibelen. Han kommer for å bryte hegemoniet og slaveskapet som visse deler, faksjoner, inne i forskjellige nasjoner, spesielt USA da, og disse superrike har skapt for å holde oss andre, alle oss andre, til og med dere som beskytter dem via deres ignorante uttalelser og deres, ja, dere har jo ikke kapasiteten til å absorbere fakta når de blir presentert for dere, beviselig så. Dere er intellektuelt uærlige, og jeg tror dere lider av mental forstyrrelser. Dere burde i hvert fall kanskje sjekke deres nøytralitet, det hadde vært lurt. For verden kommer til å eksplodere hvis ikke dere forstår disse tingene her. Obama er et råttent eple. Hillary er et råttent eple. Merkel er et råttent eple. Erdogan, er ikke sant? Erdogan er et råttent eple. Hollande er et råttent eple. EU-systemet er et råttent eple. Når de klarer å ha hubris nok til å stå og bue på Farage. Ser dere ikke hva som skjer? Ser dere ikke sentralkomiteen som dere er med å bidra til å vokse? Som dere selv er med på å skape ved deres passivitet og deres ekstreme partiskhet. Jeg mener dere er opptatt av Trumps ord om at han har gjort det ene og det andre med ord, men dere gir blaffen i om de overkaster regjeringer og bringer død og bedervelser og 500 000 døde barn i Irak var jo ok, ikke sant? Det var Madeleine Albright der, vet du. Det var helt greit med 500 000 døde barn for å fjerne Saddam, for å fjerne en mann. Nå må det freaking være nok, og jeg er så lei av dere. Og det verste av alt er at dere er tidstyver, for dere stjæler av min tid, for dere er late. Og dere gidder ikke å finne ut av disse tingene selv, ennå alt dette her er tilgjengelig for dere. Nå er dere nødt til å se større på ting. Forstå at de faktisk, i mange tiår, så har en hemmelige organisasjoner, for det er det som skjer, enten dere velger å tro det eller ikke, som ikke er hemmelig nå lenger da. Fordi de har blitt eksponert av internettet, av den grunn at vi kommuniserer så raskt med hverandre nå, at de klarer ikke å holde disse tingene skjult. Så hva er det de gjør i stedet? Jo, de disinformerer, de putter ut masse misinfo for å lage muligheten til å finne fram til sannheten så problematisk at dere gir opp, og dermed på veien til sannheten, så gir dere opp. For det virker så håpløst, og alt virker så sprøtt
Det ikke så veldig vanskelig dette her, altså. Hvis dere bare lærer dere å høre på de som faktisk har fulgt med hele tiden. Jeg skal nevne noen navn som dere får søke opp selv. Oberschäfer. S-H-A-F-F-E-R. General Wesley Clark. Den grei. General Michael Flynn. Tidligere DEA-direktør. Gikk av bare nå nylig. Har vi flere? Paul Craig Roberts, tidligere ja, et medlem av Reagan-administrasjonen og ansvarlig for Reaganomics. Ron Paul, som har slåss mot dette systemet siden 70-tallet. Nå er vi inne i det jeg kaller for et referendum mot disse perverse, syke elitene som gjør alt de trenger å gjøre for å holde, få folk til å holde kjeft, sånn som jeg vet, som sitter nå og utdanner om dere om disse tingene. For 10 år siden så hadde jeg blitt drept, hadde jeg sagt det. For det, nå er det så mange som vet, og vi sitter bare og venter på dere andre, vi altså, at dere skal akseptere at dere har tatt feil. Det er en prosess nemlig, som dere må gå igjennom. Jeg har gått igjennom den, så jeg vet. Det er bare det at jeg har visst om disse tingene her i en 5-6-7 år. Nå må dere gjøre det samme, og dere er nødt til å ta deres partiskhet, deres følelser, ikke sant? Og legge dem til side litt, og så absorberer dere ny kunnskap ved at dere er ærlige med dere selv intellektuelt. Ikke vær sånn pseudo-intellektuelle raringer. For dere gjør dere selv så dumme. Ok. Så dere søker opp disse navnene der, og så søker dere opp Newland Conversations, eller Newland FDIU. Dette med gassangrepet kan dere søke opp selv. Hva folk sier om hvor dette her med den gullbakka dinaren til Gaddafi og Saddam, for det er derfor de ble fjernet, folkens, for det truer hegemoniet til den vestlige, hemmelige organisasjonene som har slått seg sammen og gjort nå en allianse med radikal islam også, og som er skaperne og støtterne sammen med andre visse arabiske land. Og Israel, eller det vil si noen få inne i Israel. Det er vanskelig altså å forklare dette til dere på kort tid, men dette er ikke så veldig vanskelig hvis dere bare klarer å legge bort deres forutinntatte følelser, deres forutinntatte syn, ikke sant? Og for en gangs skyld, hvis dere syns det er greit, for eksempel, at han er Kane, da, som er, blir vicepresident hvis Hillary vinner, når han sier altså, at han er imot dødsstraff. Men det er helt greit å rive en unge ut av livmora til en mamma, bare dager før ungen er født. Da er dere mentalt syke. Bare sånn at dere er klar over det. Og det gjelder også alle disse andre tingene. Hvis dere kan klare å se bort ifra at Hillary har støttet disse hjertespisende terroristene, men har mer problem med at Trump har sagt at han skal gripe kvinner i dåsa, ja, da har dere også et kjempeproblem. Dere skal også være klar over at mange av disse tapet av han Trump er redigerte. Hvordan hører du det? Hør på bakgrunnslyden, folkens. Sett det inn i et program og analysere, men det er vel for mye for dere å gjøre. Det er for mye for langt, jeg skjønner det. Ok, men dere er nødt til å bli mer ærlige med dere selv. Hvis ikke så kommer verden til å falle inn i ekstrem tyranni, og dere kommer til å angre bittert. Ok, da gir jeg meg. Og NRK, dere burde jo også gå og skamme dere. TV2 likedan. Og du, Hareide, du er ikke kristen, du vet, som flyr rundt i Pride-parader, ikke sant? Men,
Du tror vel kanskje du kjenner Kristus, men du gjør ikke det, vet du. Når du får deg selv til å gjøre sånt. Ok, nok om dette her. Jeg ber dere ha en god dag videre, folkens. Det er det jeg ønsker for dere. Fred. Lev i fred og vær glad i hverandre. Vær glad i det neste, ikke sant? Ikke haten. Snakk med hverandre. Ikke vær så vanskelig. Ikke vær så redd for å si det dere føler. Ikke la dere hindre av politisk korrekthet. For det bare stagnerer oss, folkens. For tro meg, det du føler, føler også 10 000, hvis ikke millioner andre også. Vi mennesker er mer like enn dere tror. Selvfølgelig er vi forskjellige, men vi er alle en rase. Dere også som er, ja, jeg skal ikke begynne her engang. Men disse tingene her er veldig viktige, at dere forstår. Hvis ikke så faller verden inn i krig. Søk opp operasjon Gladio, som NATO opererer, vet du, terror på egen jord. Utdann dere før dere kommer med disse dumme argumentene deres og deres avvisninger av beviselige fakta. Ok, da sier jeg hei så lenge. Ha det godt, folkens, og gå i fred.